Iskall, der. Og Gauseth, bli inn på løpet da. Bli inn på løpet da. Sånn er Gauseth. Sånn er Gauseth. Han er den beste fotballspilleren gjennom tidene. Jeg har aldri sett en bedre fotballspiller. Han her er offensiv nå. Jeg kommer til å få en stor sjanse til, det gjør jeg. Så for eksempel nå, stikk Gauseth. Der ja, pent. Han fortsetter på løpet, han. Jeg vil finne Gauseth. Sånn. Og så kommer Gauseth inn i boksen nå. Så har vi skorpionsparket. Jeg vil bare si at jeg meldte det der til punkt og prikke. Takk for meg. Cristiano Gausnaldo. For en spiller.